kapittel 8. Da Samuel var blitt gammel, skjedde det at han satte sine sønner til dommere over Israel. Navnet på den førstefødte var Joel, og navnet på den andre var Abia. De var dommer i Beersheba. Men hans sønner vandret ikke på hans veier. De bøyde av etter urett vinning, tok imot bestikkelser og forvrengte retten. Da samlet alle Israels eldste seg og kom til Samuel i Rama. De sa til ham, «Se, du er gammel, og dine sønner vandrer ikke på dine veier. Sett en konge blant oss til å dømme oss, slik alle folkeslagene har.» Men dette ordet var så ondt i Samuels øyne at de sa, «Gi oss en konge til å dømme oss.» Derfor ba Samuel til Herren. Herren sa til Samuel, «Hør på folkets røst i alt det de sier til deg, for det er ikke deg de har forkastet, men det er meg de har forkastet, for at jeg ikke skal være konge over dem. På samme måten som alle de gjerningene de gjorde fra den dagen jeg førte dem opp fra Egypt og til denne dag, det at de forlot meg og dyrket andre guder, slik gjør de også mot deg. Derfor skal du høre på deres røst, men du skal advare dem alvorlig, og forklare dem hvilken myndighet som tilfaller kongen som skal herske over dem.» Så talte Samuel alle Herrens ord til folket som ba ham om en konge. Han sa, «En slik myndighet tilfaller den kongen som skal herske over dere. Han skal ta deres sønner og sette dem til å ta seg av hans egne vogner, og til å være hans hestfolk. Noen skal springe foran vognene hans. Han skal utnevne embetsmenn over 1000, og embetsmenn over 50. Han vil sette noen til å pløye jorden sin, og høste inn avlingen sin, og noen til å lage stridsvåpen, og utrustning til vognene sine. Han skal sette deres døtre til å lage parfyme til kokker og til bakere. Han skal ta det beste av markene deres, vingårdene og olivenlundene deres, og gi dem til tjenerne sine. Han vil ta en tiendedel av kornet deres og vinhøsten deres, og gi det til hoffmennene og tjenerne sine. Og han skal ta tjenerne, tjenestepikene, de beste unge mennene og eslene deres, og bruke dem i kongerikets tjeneste. Han skal ta en tiendedel av småfe deres, og dere skal være tjenerne hans. På den dagen skal dere rope på grunn av denne kongen som dere har utvalgt for dere, men på den dagen skal ikke Herren høre på dere. Men folket nektet å høre på Samuels røst. De sa, «Nei, vi vil ha en konge over oss, for vi vil være som alle de andre folkeslagene, og kongen vår skal være dommer for oss, og dra ut foran oss, og føre krigene våre.» Samuel hørte alle ordene som folket talte, og han gjentok dem for Herrens ører. Så sa Herren til Samuel, «Hør på deres røst, og sett en konge over dem.» Og Samuel sa til Israels menn, «Hver mann skal dra til sin egen by.